Vi tilbake, og det tilgangs. Med økt kapasitet kan 13 Kro og Motell innby til 13-festivalen 2022. Torsdag, fredag og lørdag, 18., 19. og 20. august, blir det dans og moro I den store ridehallen. Og først ut selveste Striplers og Holidays fra Sverige. Og fredag kommer Fernandos og våre egne Kon-Tiki. Lørdag det klart for finale med dansbandet og Kon-Tiki på scenen. Vi har overnatting I hytter eller rom og stor bobilparkering. For info og bestilling, se våre hjemmesider eller ring gjerne på telefon 95 76 25 30. Så velkommen på 13-festivalen på 13 I Gudbrandsdalen, rett ved E6 fra 18. til 21. august.